Da jeg ute på tur i nye BMW 3-serien. Jeg har kjørt fra Arendal og begynner å nærme meg Lyngdal. Og det en ganske annen opplevelse enn en del av de bilene jeg har kjørt i det siste. Nye BMW 3-serien en bil man setter seg ned i. Og det klart det en bil som sitter så vanvittig godt I svingene som denne gjør, så gir jo denne sittestillingen en meget sportslig følelse. Og det fortjener denne bilen. For den direkte morsom å kjøre. Interiøret I nye 3-serie har blitt kraftig oppgradert. En stor fin skjerm her, som selvfølgelig reagerer da, på håndkontroller og den type ting. Og så har vi en ganske romslig skjerm her inne også, som viser all mulig slags informasjon, særdeles digitalt. Og det vel kanskje litt uvant for en del BMW-entusiaster at det har blitt såpass digitalt som dette. Personlig har jeg ingen verdens ting imot det, men det kan jo være det noen entusiaster der ute som litt glad I sånn som det var før. Å kjøre dette en nydelig bil. Rett og slett kjempegod. Den ligger som klistret I svingene. Jeg skal ikke si at det som å kjøre go-kart, for go-kart jo ikke så veldig komfortabelt. Men du har god følelse med underlaget på en komfortabel måte. Det overhovedet ikke plagsomt å kjøre langt I denne bilen. Det mer moro, egentlig. Rattet, utrolig godt. Skikkelig sånn chunky ratt. Passe mykt. BMW knasgode på dette med ratt. Kanskje litt mange knapper som man må bli vant med. Men det klart når du vant med knappene, så det jo ikke noe problem. Denne testbilen har en del ekstra utstyr. Som gjør selvfølgelig sitt til at prisen ikke kan påstå å være direkte lav for denne versjonen. Da står jeg utenfor Bavaria Sør og må levere tilbake denne BMW 3-serien. Det har jeg ikke noe lyst til. Jeg har lyst til å kjøre den mer. 062, den begynte på 07 et eller annet da jeg overtok den. Så det å dra på langtur, det likte den godt med tanke på forbruk. Det likte jeg også godt. Prøv å ta med BMW 3-serie på en svingete vei, gjerne helt mørklagt, så du får testet laserlys. Ja, det en opplevelse.